Hei! Nå skal dere få se et gjensyn med en video fra 2015. Og da var jeg i Oslo, og jeg snakka om universell utforming. Det var rett og slett sånn at jeg var på ei samling som heter TUP. Talentutviklingsprogram i regi av Norges Handikapforbund, altså NHF. Og da var jeg på noe som heter medietrening, sånn at man skal være trent på å være i media hvis det skulle trenges. Jeg snakka spesielt om brannheisen i Tromsø, som ikke var bygga på det tidspunktet. Men nå er den på plass. Og det vil si at man kan dra på kino uten å ha med seg noen ledsagere. Men akkurat nå i de her tidene så er jo koronautbruddet her. Så derfor så kan ingen dra på kino i Tromsø. Og sikkert ikke noen andre plasser i landet heller. Men jeg tenker som så at jeg fant en overraskelse her om dagen. Og den skal dere få se etter at dere har sett denne videoen. Ha det bra så lenge. Så kommer jeg tilbake etter du har sett det. Vi ses. Frode Heggelund, du jobber i Norges Handikapforbund, og du har vært opptatt av universell utforming. Hvordan er ståa i Tromsø? Jeg må bare først si at jeg styrer i Norges Handikapforbunds ungdom, men jeg er ikke ansatt. Men ståa i Tromsø, det er at det er jo selvfølgelig en god del plasser som er tilrettelagt. Men Tromsø kommune har en lang vei å gå når det gjelder tilrettelegging og det at samfunnet skal bli tilpassa for flest mulig. Og det som jeg har jobba en del med, det er at på Fokus kino i Tromsø, der er det sånn at den daværende brannsjefen kom med et påbud om at rullestolbrukere må ha med seg to ledsagere for å være på kino. Og det er fordi at man må bli løfta opp trappa. Fordi at det er ikke er nødutgang for rullestolbrukere. Det her høres ut som selvfølgelig et fornuftig påbud sett fra en brannsjef, men Fokus kino er også en del av disse nye, store signalbyggene som er blant annet bygd i Tromsø. Det høres jo veldig enkelt ut. Hvorfor det er det så vanskelig å få fiksa dette? Nei, si det. Det får vi spørre de der byråkratene om. Men jeg vil jo tro at det er fordi de rett og slett trenerer saken. De håper at vi handikappa skal glemme det. At nei, vi flytter bare noe papir, og så lar vi det skure og gå. Så håper vi
at ingen legger merke til. Men det er ikke tilfelle. Jeg kan bare spørre, for hvis du sier det her sånn at en sånn på en måte vanskelig situasjon, at man har to ledsagere, at til slutt så håper de at de handikappa bare tenker, ja, men det, så får vi bare akseptere at det er sånn. Tror du at det er en sånn bevisst tanke i blant byråkratene? Ja, jeg tror det, men jeg synes det er en uting, for sånn skal det jo ikke være. Og det er rett og slett diskriminering når man må ha med seg to ledsagere. Det er jo slett ikke alle som har det. Det er jo vanskelig nok å ha med seg en. Og så når man skal ha to, så er det også litt sånn at man føler seg som man er en liten unge. Du kan ikke være alene. Du må bli passet på. Du må liksom... Det føles som man blir satt tilbake i barnestadiet. For en del av politikken her handler jo om at man skal tilrettelegge sånn at man skal ha fullverdige liv, som det heter, knyttet til universell utforming. Hvorfor, hvis jeg bare ser mer generelt, hvorfor er ikke dette blitt viktigere i kommuneplanleggingen og byplanleggingen i Norge, tror du? Jeg tror det er på grunn av at byråkraterne tenker at det er for dyrt, det er for krevende, og så skylder det på helt banale ting som fargevalg på heisen. For eksempel, hvis man går tilbake til det, siden det heter Aurora Kinofokus, så tenker jeg jo det at de burde bytte navn til bare Aurora Kino, siden de i denne saken har mistet fokus. Very good. Thank you. Nå sitter jeg ikke lenger i styret i NHFU Nord-Norge, men jeg sitter igjen i regionstyret i NHF Nord-Norge. Og NHF, det står for Norges Handikappforbund. Og jeg er styremedlem der. Regionstyret i NHF Nord-Norge, vi representerer fylkene Nordland og det nye fylket Troms og Finnmark. Så da vet dere det. Evakueringen på kinoen fungerer på følgende måte. Det fungerer sånn at en ansatt på kinoen leverer ut en plansje, og så står det der anvisningen på hvordan man evakuerer. Enkelt og greit. Og så følger dere det som står på plansjen. Kinoen åpnet i 2004. Jeg har jobbet med brannheissaken siden 2008, og brannheisen stod klar i 2019. Heisen kan ikke bare brukes til evakuering hvis det skulle oppstå brann. Den kan også brukes til frakting av varer, og den kan brukes til evakuering hvis det skulle oppstå en nødsituasjon. Når det gjelder koronasituasjonen og sykdommen som heter covid-19, så vil jeg komme med følgende oppfordring til deg. Ta vare på hverandre og gjør det beste ut av situasjonen. Dette kommer til å gå over, og det kommer til å gå bra. Vi må bare stå sammen om denne store dugnaden og bli hjemme når vi kan det. Husk å holde deg oppdatert på situasjonen og følg de til enhver tid gjennende rådene og anbefalingen fra myndigheten. Nå kommer endelig den overraskelsen jeg snakket om tidligere i denne videoen. Dette er artig, så dette synes jeg dere skal glede dere til.
Det her er noe som de færreste har sett før. Hvis dere fulgte med på videoen der jeg hadde medietrening, så dere at på begynnelsen av den videoen så jeg litt flirfull ut. Og grunnen til at jeg var flirfull, det ser dere her. Det er ikke alltid at ting går som planlagt. Og vanligvis er det jo jeg som driter meg ut. Men det er det ikke denne gangen. Bare se her. Snurrfilm. Stefan Heggelund, du jobber i Norges Handicapforbund, og... Frode! Husk å kommentere denne videoen, og hvis du likte det du så, husk å trykke tommel opp. Likte du det ikke, trykk tommel ned. Men hvis du ikke likte det, skriv gjerne hvorfor du ikke likte det. Så jeg kan få sjansen til å forbedre videoene mine. Men hold deg unna stygge kommentarer, men hold deg til konstruktiv kritikk, sånn at jeg faktisk kan forbedre videoene mine. Ha en fin dag, og ha det riktig så bra, alle sammen. Vi ses før du aner det. Husk å klikke på subscribe på engelsk, eller abonner på norsk for å abonnere på kanalen min. Husk å trykke på knappen varsler på norsk, eller notification på engelsk. Da får du beskjed om når jeg laster opp og legger ut en ny video. Husk å klikke på en av de andre videoene for å se mer av meg her på YouTube. Vi snakkes.